שוכחה. תן בי את כוח דברך, מלא אותי, מלא אותי. Velkommen til dette, denne 7. dagen fra Palmesøndag til oppstandelsen. Vi følger Jesus dag for dag. Og nå det kommet til lørdagen. Det ikke så mye som hender. Jesus i graven, og det sabbat i Israel. Så, men vi skal følge på og finne ut hva som skjedde denne dagen. Så det jo sabbat, og Jesus som gravlagt sent, før sabbaten på langfredagen. Og som vi visste i går, så jo denne gravhagen jo her, nærheten av Gordons Golgata, der man har bygd en kirke der man tror graven og Golgata her nede. Men personlig så har jeg vel mer tro på kanskje her oppe. Men vi vet ikke. Men det vi vet at Jesus han døde og han ble gravlagt. Og det som står i Bibelen, det har også hendt. Halleluja. Og det var jo slik at de holdt seg på ro på sabbaten, så det skjedde ikke så mye. Man leser ikke noe om hva som disiplene foretok seg. De hadde flyktet hals over hodet. Judas hadde begått selvmord. Og Peter han gråt sårt og følte på sitt svik, og disse andre var redde og hadde gjemt seg rundt omkring. Johannes, disiplen, han var vel den som også var ved Jesu kors, men man det står ikke om hvor han var her på sabbatsdagen på lørdagen. Men kvinnene, de startet med en gang så snart som mulig å planlegge å gjøre noe for Jesus og gå til Jesu grav. Og det som oppsiktsvekkende, det jo at det var kvinnene som plutselig så frem. Og det jo veldig ofte det skjer i historien. Mennene svikter, da står kvinnene frem, priset å være Herren. Halleluja. Så du kvinne, så det herlige eksempler i Guds ord på at Gud, han har lagt noe ned i kvinnene. Der motet til mennene svikter, der starter kvinnene. Ja, da fikk jeg sagt det, og det var herlig, vet du. Ja, så det var jo forunderlig at, ja, sånn som Peter, han hadde jo stått frem og sverget på at han skulle følge Jesus, han skulle være med, men han forbannet på at ikke han kjente Jesus. Hadde høy bekjennelse, men falt igjennom. Alle disiplene, de forsvant. Det var bare til slutt Johannes som lusket seg opp til korset. Men disse kvinnene, de kommer fram her. Vi ser kvinnene, de står ved korset. Jesu mor og disse andre kvinnene, de var der. Og med en gang, når alt annet rakna, så ser vi at kvinnene så frem. De begynner å planlegge, de begynner å handle. De er ikke inaktive, men på grunn av sabbaten så måtte de holde seg i ro. Og det var jo slik i Israel at en ny dag, den startet ved solnedgang. Så faktisk sabbaten, den startet da på fredagen, når sola gikk ned, kanskje rundt sånn klokka 6 på ettermiddagen, så gikk sola ned, jeg er ikke helt sikker på, men rundt 6 vil jeg anta, så gikk sola ned der nede, og da startet den nye dagen. Og da måtte man holde seg helt i ro, helt til da neste solnedgang, som da er lørdags ettermiddag, eller lørdags kveld, klokka 6, sola går ned, da er det da den nye dagen. Og da kan de begynne å bli aktive, så har dere suttet rundt i sine hjem og sørget over den forferdelige situasjonen som de havna i, mistet Jesus, de hadde sett opp til han, men de ville gjøre det beste de kunne å gi han. Jo, det var å dra så tidlig som mulig på morgenen og salve han. Derfor så med en gang det var mulig, så gjorde de i stand, og gikk og fikk kjøpt denne salvelsen og denne olje og disse velduftene, eller det de skulle svøpe inn og olje inn og balsamere inn Jesu legeme med en gang da på lørdags ettermiddagen, når den nye dagen var trådt inn ved solnedgang. Og det som også man kan lese om da om sabbaten, det ikke så veldig mye vi kan lese om denne dagen, men vi står i Matteus 27 og 62 til 66.
Neste dag, som var den dagen etter forberedelsens dagen, samlet yppersteprestene og fariseeren seg hos Pilatus. De sa, «Herre, vi kommer til å minnes hva denne forføreren sa da han ennå levde. Etter 3 dager blir jeg reist opp. Gi derfor påbudet om at det skal holdes vakt ved graven til den 3. dagen, så ikke disiplene hans skal komme og stjele ham.» Og si til folket han har oppreist fra de døde, da vil den siste forførelsen bli verre enn den første. Pilatus sa til dem, her har dere vaktmannskap, gå bort og vokt graven så best dere kan. De gikk da og sikret graven ved å forsegle steinen og sette ut vakter. Jo, der lå jo Jesus i graven, og det var jo faktisk Josef grav, Josef fra Arimatea. Og veldig pussig, disiplene svikta. Men Josef, han som var en av rådsherrene, han som var opposisjonen blant lederne i Israel, han hadde da plutselig stått fram og gitt sin grav. Han var en hemmelig forfølger til Jesus, men i disse dagene så sto han fram. Og også Nikodemus, som så kom til Jesus om natten, kanskje litt i det skjulte, kanskje var litt engstelig for å vise seg at han hadde sympati for Jesus. Han var også en av rådsherrene, og kom til Jesus på natten, da leser om Johannes 3, men nå plutselig da, når Jesus skulle gravlegge, så dukket han fram, og han kom med en hel pund, altså en krukke med myrra for å salve hans legeme for hans gravferd. Da kom de fram, disse to, Nikodemus og Josef, og kvinnene, disse som hadde vært i bakgrunnen, disse som hadde vært litt gjemt, da sto de fram. Og det var jo slik at det var jo også disse lederne i Israel, de mintes hva Jesus hadde sagt. De ville jo ønske å sette punktum for hele hans virksomhet. De ville ikke at det skulle være noe mer å forholde seg til. Nå var Jesus korsfestet, nå var han gravlagt. Nå ville de ikke ha noe mer styr rundt denne mannen. Så de frykta da Jesus sine ord, og tenkte kanskje at det ville skje noe, at de stjal han og tok han opp. Så de ville vakte denne graven ytterligere. Og da sier Pilatus, gå bort og vokt graven så best dere kan. Ja, disse romerske soldatene, de klarte nok å vokte både fra disiplene og andre røverbander som skulle da tenke seg å stjele Jesu legeme. Men de kunne ikke vokte så at profetordet ikke skulle gå i oppfyllelse. For det kom en kraft ifra himmelen og reiste opp Jesus ifra de døde. Og det skal vi høre mer om i morgen. Og jeg håper at du har likt hva du har hørt. Det var en kort sending i dag, men Gud velsigne deg, og siste dagen er i morgen, så følg med dag 8, det er oppstandelsen, så Gud velsigne deg.